komme sammen, dere. Jeg synes det er godt. Det er mange ting du kan gå og kjenne på, men når du kommer sammen med de hellige, så er det godt å synge om Jesus. Det er godt. Halleluja. Amen. Det er herlig. Så kan vi bare vende våre sinn og våre tanker opp imot han, det der oppe. Ikke det her nede, men det der oppe. Amen. 159. Da jeg mitt liv til Jesus ga. Da jeg mitt liv til Jesus ga, min synd forsvant i målets hav. Min sjel ble frelst, mitt hjerte fylte han med fred. Jesus han gjorde på Golgata kors. Halleluja. Han døde. Vi synger en sang til. Og så skal jeg bare lese et... Ja, jeg kan lese nå, egentlig. Så tar vi en sang etterpå. Fra salme 41. En salme av David. Der... Vi vet jo at David var en mann etter Guds hjerte. Enkelte ganger når du leser om David, så kan man egentlig undre seg litt over at Gud kan si noe slikt om en sånn mann som David, at han var en mann etter Guds eget hjerte. Fordi at David var slettes ingen, ikke noe englebarn, hvis vi tenker det på sånn sett. David var en mann som begikk både det ene og det andre. Men likevel så...
så hadde Gud utvalgt han. Amen. Og det er jo enkelte ganger i Davids liv, når du leser om David, så opplevde David en konstant strid og var ofte i krig og i strid. Og det var også en av tingene som han fikk ble fortalt når han hadde lyst til å bygge et tempel for Gud, den allmektige, så fikk han da også beskjed om at det var han hadde for mye blod på sine hender, at det var ikke han, men det var hans sønn Salomo som skulle bygge et tempel. Så David da var en mektig stridsmann, og han hadde levd store deler av livet omgitt av fiender på forskjellige vis. Så hadde han opplevd det aller nærmeste, hans egen sønn Absalom, han og også filisterne, helt ifra de innerste kretsene omkring seg selv, familiært, så hadde David opplevd det var krig og det var strid, og med fiendeskarer som filisterne blant annet. Så David han hadde peiling når det gjaldt dette med å ha fiender omkring seg. Men likevel så lærte Gud David noe, fordi David, han var en sånn en mann, jeg elsker å lese om David, for David han var en sånn en mann, selv oppe i stridigheter og kamp og hva det måtte være av familiære ting. Og det var Goliater, det var ikke bare en Goliat David måtte kjempe, men det var stadig Goliater som reiste seg opp imot David og hans folk. Så var det en ting som David hadde lært, det var å sette sin lit til Herren. Og stole på Herren i alle ting. Og der kjenner jeg at der kommer jeg til kort noen ganger. Det er kanskje bare meg her inne som opplever at det kan være litt sånn strevsomt noen ganger. Å kunne bare legge seg ned og bare slappe helt av. Herre, du tar hånd om alt. Jeg blir bekymret noen ganger. Blir dere bekymret noen ganger? Vi kan bli bekymret enkelte ganger, men David, han var jo en mann han også, og han ble bekymret han også. Men Gud, han lærte David ved å sette sin lit til Herren, så vil Herren føre oss igjennom. Og det er noe av det jeg tror er viktig når vi kommer på bønnemøter, når vi kommer og har møter sammen med brødre og søstre, så tror jeg det er veldig viktig at vi oppmuntrer hverandre. Når brødrene så hverandre, så fikk de nytt mot. Ja. Det er veldig viktig å være der for hverandre. Det har alltid vært viktig, men ikke mindre viktig i 2018 med mange forskjellige ting som foregår, så er det minst like viktig å være der for hverandre. Menigheten, en representant for Jesus, skal vi være. Og hvis ett lem lider, så lider hele legemet. Og derfor så tenkte jeg at det er mange ting som kommer på, og jeg er litt opptatt av det. Det har vært det i 2-3 år, faktisk, så har det stadig kommet til meg hver uke egentlig, at Håkon, det er, selv om du møter på ting, så er Herren med deg. Amen? Amen. Det må vi stole på, altså. Amen. Amen. Og i salme 41 så er David litt inn på dette her om mange som det er ting som kommer på. Han begynner, vi begynner å lese fra vers 1, vi gjør det, i Jesu navn. Til sangmesteren, en salme av David. Salig er den som akter på den hjelpeløse. På den onde dag skal Herren fri ham ut. Herren vil verne ham og holde ham i livet. Han skal prises lykkelig i landet, og du skal visselig ikke overgi ham til hans fienders mordlyst. Amen. Amen. Herren skal støtte ham på sykesengen. Jeg sier et amen der også, ja. Herren skal støtte ham på sykesengen. Du forvandler hele hans leie under hans sykdom. Du er legenes lege, Herre. Amen. Jeg sier, Herre, vær meg nådig. Helbred min sjel. For jeg har syndet mot deg. Mine fiender taler rundt om meg. Når skal han dø og hans navn gå til grunne? Fienden ønsker konstant, kontinuerlig å fortelle oss særdeles om vi er villige til å stille våre legemer fram og si, Herre, bruk meg, form meg, dann du meg, fyll du meg. La din vilje skje med mitt liv. Da kommer fienden. Når skal du dø? Ditt navn vil gå til grunne.
De vil han vil komme med falske ord. Han går ut og taler om det til alle mennesker. Han vil sette onde rykter på det. Alle de som hater meg visker sammen imot meg. Dette var noe David levde med under mange forskjellige omstendigheter og i mange, mange år. Det som skader meg tenker de ut om meg. Noen tviler på ham, han ligger der og står ikke opp mer. Også den mann som jeg levde i fred med, som jeg stolte på, han som åt mitt brød, har løftet opp sin hær mot meg. Altså, noen av hans aller nærmeste sto imot David. Og så kommer det, så kommer det, så kommer det, så kommer det. Men du, Herre, vær meg nådig og hjelp meg opp. Amen. Så vil jeg gjengjelde dem. På dette kjenner jeg at du har behag i meg. Og hør på dette, jeg ringer ut dette her. På dette kjenner jeg, jeg vet Gud, at du har behag i meg. Oppi alt dette her, at min fiende, hvordan kan du vite at han har behag? For jo, fordi at min fiende får ikke triumfere over meg. Vi er under et konstant press i denne verden, hele tiden, på så mange forskjellige måter. Men det ønsker Gud å fortelle oss her nå, før vi skal prise Herren, be til han, at oppi alt dette her, så skal vi bli klar over at Gud, han har behag i meg, fordi jeg kan legge merke til, vel, vi kan være slått av fienden, men ikke utslått. Og gled deg ikke over meg, fienden, når du ser at jeg faller, for jeg kommer til å reise meg opp igjen. Fordi Gud, han er med oss. Og fienden skal ikke få lov til å triumfere over oss. Amen. Jeg synes det er så herlig med David. Du holder meg oppe i min uskyld, og du setter meg for ditt åsyn for evig. Lovet være Herren Israels Gud, for evighet til evighet. Amen. Amen. Det er gutten sin David, altså. Det er herlig. Takk og lov. Jeg måtte bare dele det med dere her. 246. Jeg er kongens barn og min sjel å synge. Jeg fikk en telefon i stad. Når vi har synget den, så skal vi be til Gud og bare være frimodig. Og det er sikkert flere som har bønneemner her inne. Vi må huske på menigheten. Mange ting som ligger nå framforan oss av forskjellige ting som skal gjøres. Og vi har tro for at Herren skal gjøre underbare ting iblant oss. Men jeg fikk en telefon i stad fra et ektepar som elsker å tjene Jesus, og det er hele deres liv, og som opplever egentlig noe av det som jeg har vært inne på nå, men i en veldig, det er veldig tøft for særdeles henne, og vi skal være med oss og løfte opp det, og Herren vet hva det gjelder. Der er underlig, vi skal egentlig ikke undre oss når det kommer, fordi Bibelen lærer oss det. Men likevel så kan vi enkelte ganger, det er vanskelig å forstå at mennesker kan være så stygge, egentlig. Og her er det er ikke verdensfolk, altså. Det er såkalte brødre og søstre som er forferdelig stygge. Og det er ikke bra, altså. Det er ikke bra. Men vi skal legge det fram for Gud. Og kona mi, hun hinker jo rundt. Men det går bedre og bedre. Det gjør det. Vi ønsker å bare komme denne veien. Flytte nærmere Østlandet. Det er fortsatt et bønneemne. Ta med oss og familien og lederskapet i menigheten og... Amen. Vi har noe alle sammen, har vi ikke? Jo. Ja, vi har det. Og vær gjerne med og takk Gud for at han er med oss, altså. Gjennom alle ting. Å Gud, han hører oss. Amen. Amen. Jeg er kongens barn, og min sjel og synd. Hvilke skatter i himmelen du har. Hva ei øye har sett, du for meg har berett, og min arv har han i forvalt. Jeg er barn,
Jeg kongens barn, jeg kongens brud. Nu min sjel fra synden er løst. Og ei tiden blir lang, da jeg synger min sang. Jeg kongens barn og vakrøst. For jeg barn, jeg barn. Han meg bærer hver dag. Jeg barn, Guds barn. Det sant. For jeg barn, jeg barn. Barn til himmelens Gud. Jesu dyre kjøpte brud. Ja, ham så kjær. Jeg barn. Himmelske far, jeg priser deg for at du i går og i dag den samme, og du vil forbli det for evig. Du den evige, sanne Gud, og vi kan få lov til frimodig på blodets grunn å komme fram for nådens trone. Takk for frelsen. Takk at du var villig til å gi din eneste sønn, for at hver den som tror på ham aldri skal gå fortapt, men ha et evig liv. Takk at ditt navn, det skiter ut stadig friske skudd. Det tæres ikke av tidens tann. Nei, det ingen forvandlende skygge hos deg, Herre. Nei, du den evige, trofaste klippe. Du som har all makt i himmel og på jord, Herre. Du talt og det skjedde, ja, du bød og det sto det. Ditt ord like mektig som det alltid har vært, Herre. Takk at vi kan få lov til å forvente store og underbare ting fra deg, Herre. Fordi du, Herre, du vår far. Vi dine barn, og du har behag i oss som dine barn. Og du velsigner oss, Herre, med all åndelig velsignelse i din elskede sønn. Der det vi lever og rører oss her til. Og det ditt verk, Gud den allmektige, at vi i Golgata-verket. Forsoningens under, halleluja, han nådd våre hjerter. Og vår ånd løftet høyere opp enn alt annet på denne jorden, Herre. Slik at vi kan få skue deg og se deg og bli forvandlet til det samme bildet. Alt ettersom ånden giver. Og fyller på, Herre, ditt tomme kar. Jesus, du Herre. Jesus, du konge. Jesus, du den som har all makt i himmel og på jord. Derfor så hender vi oss til deg. Du ser alle ting, Herre. Du kjenner alle ting. Derfor ønsker vi å legge disse benevnene framfor deg. De som allerede nevnt. Det som du vet som ligger på våre hjerter. Du kjenner hver eneste en. Du vet hva vi trenger til. Du ser omstendighetene. Om det legemlige ting. Om det timelige ting. Om det åndelige ting. Så du den som giver og giver og giver og giver igjen, Herre. Åh, Jesus, du metter våre behov. Du kommer og løser, og du setter i stand, Gud, for du den samme som alltid. Du vil at vi skal ha det godt i alle ting, og være med god helse, og vi priser deg, Jesus. Halleluja, halleluja. Åh, ramasjando sotokobradja. I Maria sikibondoriana. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Takk, Jesus, at du tok alle våre plager. Jesus bryter vel en lenke. Jesus bryter vel en lenke. Jesus bryter vær en lenke. Ja, Jesus bryter
Jesus bryter vær. Halleluja!